for små kommersins. Så klassisk at de legendariske. Så små at de mikro. Du kan åpne Star Destroyer og slippe løs TIE Fighters for å gire, jage og groove. Hold an og ta Millennium Falcon på en tur. Du kan oppleve virkelig eventyr med Star Wars Micro Machines-serien. Husk, hvis det ikke heter Star Wars Micro Machines, er det ikke ekte.